vägen om mycket små öppna på stor trappa på sidan 40 på det där vi ska hålla jämnt hela vägen. Jag står ute i banan och startar där. Ja. Else, hva kan du si om svarten? Han har vært stor og rund og god i vinter, i sommer. Sommer? Ja. Ja. Nei, han jo stort sett en grei hest. Det ikke utrolig i dag, da. Litt av med hingst i dag, da. Veldig hingst i dag. Klarer han å være det hjemme, eller? Overhovedet ikke. Ja, nei.
Det er derfor man blir litt tatt ut på senga, for han, han er ikke sånn. Nei, sånn det er. I din hverdag. Ja, så virker det noe ellers, så han jo ikke hver ting seg nå. Nei. Har du fått trenet bra før, eller? Ja, men det er de siste to uten jeg har vært på ferie, så kan du ha vært med litt årsak til oss i dag. Da. Han mye skikkelig overskudd i dag. Ja, da, han var et resultat av det, Gitt. Han var litt tøff i trinnet her, Sten. Så det er sånn, er han jo. Ja, liksom. Sånn. Men har det gått greit med treninger som du har fått senere det du skal? Ja, det har gått kjempefint. Ja. Og, har du kjørt mønsterstøp, eller? Ja, det er godt. Begge i mai. Ja, så tidlig, ja. Ja, stemmer det, på det gikk fint. Ja, det første så gikk noe tullet litt, for da hadde vi en skikkelig dårlig dag inn til Bjerke med sommer og kø og varmt og sånn, så da var han liksom tullete, men han gikk 56 da, og 1,50 den neste gang. Ja, kjempebra, det er i mai da. Ja, samme ja, da. Så nå er det vintertreninga som skal stå for til? Nå er det vintertreninga, så får vi vurdere om valgakeren kommer tilbake. Ja, da må ta noen avgjørelser inn, sånn det bare er det. Men han, det er jo når tida nå, de begynner å vise hva det er bordet til. Ja, han skal jo bare vise seg frem, han er jo på ond. Nei, ja, du ser det, han er egentlig snill hest, men det er jo krefter inn sånn, altså, det er akkurat det som er. Det er det. Ja. Nei, men du er fornøyd med hesten fortsatt? Ja, da er hesten er helt rå, da. Ja. Ja da, fin hest da, flott hest. Tror han kan bli god, han er fin han. Ja da, du får lykke til hvertfall. Jo, takk. Just Power, ja, hva kan du si om han? Han er veldig snill og grei. Nå har han bodd på banen her i halvannen måned, så han har landet veldig og blitt veldig fin. Tilvenner seg banen og rett miljø, det er kanskje en fordel, er det ikke det? Han trengte det. Ja, er det hingst fortsatt, eller? Fortsatt hingst. Ja, det går bra. Det går egentlig veldig bra, men det kan nok enda bli valgak etter hvert. Ja, må bare vurdere litt. Tenke litt på det. Ja. Har du fått trene bra i vinter og sommer? Så det har jeg. Han har gått et mønstringsløp nå. Det gikk fint. Det gikk veldig fint. Den går neste på torsdag. Ja. Da er det første målet nådd, sier jeg. Da er første målet nådd. Ja, og da er det bare å begynne å trene på fortsatt utover vinteren. Og. Sånn til klart neste sommer. Klart til neste sommer. Det har ikke vært noen utfordringer med en sånn spesielt. Annet enn at det er en unghest som... Annet enn at det er en unghest, og at han har vært veldig hingst. Ja. Han har trengt tid på å sosialiseres. Ja. Men nå har han blitt veldig snill og grei. Og ja, han ser veldig fin ut nå da. Mm. Ja, så du er kjempefornøyd med altså. Ja, absolutt. Ja. Så da får du ha lykke til videre med den. Takk. Skar Marco, ja, det har blitt en fin hest. Ja. Trava som fin som pokker ut i banen her nå, ja. Ja, han er litt i vekst. Så. Ja, men han var skikkelig fin travin, og han dro på som bare det. Ja, det er mye motor inn. Jeg håper han kan roe seg litt, for da forlenger han steget sitt, og da flyter det bedre for han. Så vi får prøve å jobbe litt med det. Ja, men det kommer etter hvert, gjør ikke det? Jo, det er ikke så mye rutine på han, så det er lenge siden han har vært i vognen, så han har bare vært med som håndhest når jeg har ridd. Se det, da kan han ikke være så dårlig trent, da, for han er blåst, det er ikke noe særlig svært heller, så dere må ha fått trening på han. Ja, da, han går 7-8 kilometer galloptur. Ja. Har du vært fornøyd med hesten så langt? Jeg skulle ønske han var litt lengre fremme, men det er to ganger Håkersjur inn, så jeg kan ikke forvente at han skal være tidlig ute. Men det er fantastisk midt på han. Ja, ser du, han er veldig rolig og fin. Ja. Det har ikke vært noen store utfordringer med han heller, når han jobbet gjennom tiden du har... Nei, aldri. Denne har ikke utfordret meg på noen gang. Så, men han vil fremme, hvertfall når du trener, skjønner jeg. Ja, i vogn så er det mye motor inn. Ja. Har du kjørt det mens du ble på med, eller? Ett. Ett, og det gikk inn? Ja. Så nå skal jeg ta det siste... Den går det når han vil, den her. Jeg håper at den kunne satt seg litt mer i kroppen først, så det flyter litt bedre for den. Ja. Så farta har han. Ja, det er jo en måned godt å være med. Et par måneder igjen enda, så. Ja. Så dere er godt fornøyde med hesten, skjønner jeg. Veldig. Ja, da får du lykke til videre. Takk. Kuba Stormvind, da. Ja. Ja, den var kjempefin, da. Ja, da. Hun skikkelig drag, synes jeg. Hun oppfører seg bedre enn ventet. Har det vært noe problem med dette, da? Nei. Nei, hun er litt fresk, men... Nå var han grei sammen med de andre nå, så det... Ja, man må jo være litt fresk, og skal det bli noe å kjøre med, er det ikke det? Jo, det må det. I sammenligning med disse andre du har hatt, er det ikke en langt fram enn her, er det ikke det? Du er... Nå har jeg bare gått på mølla i sommer, for det har vært så hardt hjemme, og jeg har vært litt lei, så... Ja. Men det virker jo ikke som det har noe å si. Nei. Du traver jo fint. Ja, det gikk... Dere kjørte litt tøft på slutten, da, synes jeg. Så da gikk jeg på som bare det, var ikke noen problem der? Nei, da hun var sur når vi lå inne i feltet, vet du, for da løper de andre, så da går jeg og jukser litt og tuller litt, men når jeg får lov å dra på litt, da er jeg fornøyd. Ja, og jeg skal si, jeg har ikke vært noen utfordringer med henne, om det har vært noe vanskelig å drive med, eller? Nei, hun er bestemt. Det er dame, da.
Ja, du, vi har fremdeles til gode å sko uten problemer. Du må holde inn og gjøre eller gjøre noe for å klare å få skoene. Det gir seg ikke helt over frivillig, altså. Nei. Nei, men det ser jo veldig trivelig ut da. Bli, og... Det veldig, veldig trivelig. Og først som kommer løpende når du roper på en luftegård, så kommer det løpende uansett hvor det og... På bilen når du leser av, så da gikk jeg forsiktig av. Ja, da, forsiktig av. Gå forsiktig på da, men veldig, veldig snill og grei. Så du har gått fornøyd i hesten, hvertfall? Det har jeg. Ja, da var det spennende å vente neste sommer, da. Da blir det kriteriekval og greier, da. Nei, nå har jeg hatt to etter hverandre som har vært kjempefine som toåring og ikke kommet som treåring, så vi får bare nyte at de fine i dag. Ja, det sant, ja. Men den tresesongen, den blir nok sikkert like bra, tror du ikke det? Jeg håper det, i hvert fall. Ja, for lykke til. Takk, takk. Hva sa du? Ja, den måtte du ta. Hembrik, ja, hva kan du si om han? Han så jo veldig fin ut i banen her da, hvertfall. Veldig grei hest, og han må gjøre var ikke det for når vi skulle tevne med kjølen din, men ellers har han vært, ja, han veldig fornuftig, og, ja. Og ja, gjør lite tull, egentlig. Ja. Han er veldig... Ikke vært noe skader eller noe sånt på den, eller det er greit det er bra? Nei, han har hatt noen småtteri som han har hugget seg litt i vilte med noen pigger og sånt, men ellers har det ikke vært noen ting på den. Han gikk første mønstringsløpet for 14 der, så ja, da gikk han 55, og siste 55, og ja. Er ikke det bra? Gjør det på en veldig lett måte. Ja. Så da føler du at du har fått komme godt i gang med han? Han føler at det kommer veldig godt i gang med, ja. Men han... Men jeg håper at den skal vokse og bli litt fremme større da. Ja, den var ikke den, men, ja, men det er mange små her som har pleget fort. Den har et veldig, veldig fint tran, ja, og legger seg lett ut, så... For det ser dette veldig bra ut. Ja, den ser veldig trivelig ut da, hele hesten. Han gjør det. Ja. Ja, da får du ha lykke til videre med den. Takk for det. Ja, Trygve, Sandi, hun så jo veldig fin ut da. Ja, hun oppførte seg fint i dag. Ja, pleier ikke å gjøre det. Jo, hun har aldri vært en tull med henne. Nei. Og den har fått lagt til arbeidsskalpa, føler du det? Nei, jeg tok den ned fra skauen for 2 måneder siden, etter det var gått der i 2 måneder etter jeg gikk mønstringsløp. Så har jeg kjørt ganske jamt i 2 måneder, og det har gått greit for seg. Jeg har ikke gitt på noe heller, bare trent rolig og pent. Føler du at du har fått lagt til en godt grunnarbeid på, så kan du begynne å sette deg på litt utover vinteren? Ja, jeg tror vi må grunntrene mer. Ja. Så du har ikke noe sjanse, du har ikke noe mål om å starte i år? Tidlig på 3-årssesongen? Nei, vi tar det så det kommer. Ja, ja. Men så langt er du godt fornøyd med? Ja, hun greier om å gjøre og ete godt og oppføre seg ordentlig, så det... Kjøre med reise med på bil og greier, det går fint da. Ja, det... Hun er ganske enkel å forholde seg til. Ja, så da er du godt fornøyd, skjønner jeg? Ja, jeg må si det. Ja, da får lykke til videre. Takk for det. Ja, Sigmund, smaker følelsene. Ikke så verst nå. Nei. To ord med hesta, du har jo godt sett på beina på dem, hva synes du? Hadde de fulgt opp? Ja, altså, stort sett så var det jo greit, men det var jo, en del av dem var jo gamle på skoinga. Så det var like før de skulle sko? Ja, ja, men det var jo noen som de hadde rivet av skoene på. Mm. Men så var det en som var nyskoen i går. Ja. Og der var jo både jeg og Gjerstad enige at den var jo ikke helt fornøyd med. Nei, da fikk jeg ikke noen tips, hva dere mente. Ja, de var ikke helt enige med oss, tror jeg. Nei, men det, sånn det er noen ganger det, da. Ja, men stort sett så de stod de fint på beina og... Nei, jeg synes altså litt grann kan det pirke på dem, ja. Men... Det var ikke noen store ting, det går an å få rett av hvert fall. Det var ikke noen store feil. Nei. Så da får de bare hjem og sko, dem som må sko, og så trene på. Ja da. Vi kan vel si det sånn at det var vel ikke noe... Kjempestore skavanker. Nei. Da får vi bare ønske om lykke til videre. Ja, vi gjør det. Vi lagt inn dumme drager på her. Vi Ja, Erik, vi samlet en del toåringer her på Drammen i dag. Da. De, hva synes du om dem? Ja, jævne fine hester. Ja. Noen store og noen små vokser. Noen ujavne, de er ja, ganske jævne. De ser runde og fine ut og blanke pelsen og ser veldig ja, bra ut alle sammen. De har så som de har trenet litt også. Ja, det synes jeg da. Ja. Og de gikk jo fint i løpet her, og de travet rent og fint, tror de ikke det? Jo, jeg synes det var veldig fint, ja. Alle sammen. Så var det en som var litt uheldig her da, som slo over, men gikk det bra med den, eller? Det gikk bra med han. Ja. Det er for sånn inntil videre. Det,
Når det er skrubbsår og sånt, så det klart det går fort en ukes tid eller sånt, og så det helt bra, eller kanskje ja. Men det kunne gått mye verre akkurat sånn som det så ut. Ja, men hesten var snill. Snill, når du først hadde gjort det gjerne, så var han snill og fornuftig etterpå. Ja, ja, så han hadde vært ute en tur før, så antallvis, så, ja, så han hadde, ble ikke redd. Nei, det var klart jo, ja, jeg tror det går bra. Og det var jo litt moro da, for nå var jo Drammen, altså toåringer i Drammen, det var jo best i hele landet da, 88% av dem som var på tilstart som greide det der, og jo, ja, må jo si det bra. Imponerende, ja. Ja, så vi gjør noe rekke her på Drammen, gjør vi ikke det? Jeg synes det veldig mange mye rekke, ja. Så det klart, og det fine hester, og de ser jo, ja, det ser veldig fint ut, og de flinke folk som jobber hardt og jamt, ser det sånn. Så det ser ut som de, alle tar det der, så det med ungdomstrening, det er vel viktig, er ikke det? Ja, det er da du virkelig bygger motoren. Ja. Du får ikke tatt den ned senere, nei. Så det er liksom sånn det er. Da får vi bare ønske dem lykke til videre, ikke det? Lykke til, ja. At de hadde fortsatt å trene etter mønsterløpet for hestene.